Hei! Mitt navn Ola Hafslund Vea, og sammen så skal vi nå gjøre kjemi 2-eksamen fra høsten 2023. Før vi setter i gang, så har jeg lyst til å vise deg eksamenssettet. Det starter med en fin liten forside sånn som her, og det første som møter deg, det er hele eksamenssettet på nynorsk. Siden de fleste av dere bruker bokmål som målform, så kommer jeg nå bare fort til å bla meg til bokmålsdelen av eksamen. Vi starter det hele på side 18. Her står det litt eksamensinformasjon. Her får du enkel informasjon om selve eksamensoppsettet, del 1 og del 2. Litt om hvilke hjelpemidler som er tillatt, hvordan vedleggene er, hvilke kilder du kan bruke og hvordan du skal bruke dem, og ikke minst litt om vurderingen og vektingen. Men vi er jo mest interessert i oppgavene, så la oss da ta og se på del 1, oppgave 1, flervalgsoppgaver. Hvert eksamenssett består av omtrent 17 flervalgsoppgaver. Og jeg vil anbefale deg å bli så kjent med kjemi 2-pensum at du kan bli ferdig med disse flervalgsoppgavene relativt raskt, sånn at du får god tid på de andre oppgavene på del 1 og på del 2. Når du da er ferdig med flervalgsoppgavene, så kommer du til oppgave 2. Det er rett-feil oppgaver. Ofte så er det to stykker som man skal gjøre. Her ser du da oppgave A og B. Så her blir det rett og slett bare å finne ut om påstandene er riktige eller om de er feil. Alt skal skrives inn i et vedlegg som jeg skal vise deg helt på slutten av eksamensheftet. Deretter så får man noen kortsvarsoppgaver på del 1. Denne oppgaven her handler om kromatografi. Her har vi en oppgave som tar for seg reaksjonsfart og enzymer. Mens her da en litt mer sånn tradisjonell redox-kjemi-oppgave. Når du er ferdig med del 1, ja, da er det del 2 som står for tur. Del 2 er med hjelpemidler. Alle hjelpemidler kan brukes med unntak av internett og andre måter man kan kommunisere med andre på. Du må jo tross alt gjøre eksamen din selv. Del 2 er generelt sett en ganske vanskelig del av eksamen. Her settes det store krav til elevene, og ofte da relativt store, tunge oppgaver som det kan ta lang tid å gjøre seg ferdig med. Mange elever vil oppleve tidsnød når de har kjemi 2-eksamen. Så igjen er tipset her å gjøre så mange eksamensoppgaver på forhånd som overhodet mulig, sånn at du da ikke havner i tidsnød og får muligheten da til å svare på alle oppgavene. Her ser vi oppgave 6. Den handler om likevekter. Oppgave 7 handler om buffere. Oppgave 8 handler om syntese. Til slutt i dette eksamensettet er oppgave 9. Denne oppgaven er tradisjonelt sett en oppgave der det er mye tekst, tabeller og figurer, og eleven får i oppgave å skrive en kjemifaglig tekst på omtrent 250 ord, der man prøver da å bruke så mye av den informasjonen som er gitt over oppgaven i besvarelsen sin. Resten av eksamensheftet er bare en tabell. Det er massevis av formler, her da reduksjonspotensialer, spenningsrekka, så får du massevis av syrekonstanter, her har du også fått noen basekonstanter, så har vi syrebaseindikatorer, litt navn på noen sammensatte ioner, massetetthet og konsentrasjoner til noen væsker, det er noen stabile isotoper for ulike grunnstoffer, en løslighetstabell, løslighetsprodukter, en oversikt over alle aminosyrene med deres isoelektriske punkt, og så en rekke termodynamiske data, og en oversikt over massevis av organiske forbindelsers smeltepunkt, kokepunkt, eventuelt trivialnavnet deres, og så videre. Så her får man veldig mye informasjon hvis man bare vet hvordan man skal lete, og ikke minst hvor man skal lete.
Helt til slutt da, så får man et periodesystem, så man har jo selvfølgelig alltid kjemikernes beste venn i nærheten. Det siste som gjenstår av heftet, det er bare noen kilder som viser hvor oppgaveteksten liksom har hentet sin informasjon fra. Og så har vi da helt til slutt, så har vi dette svararket. Det er da her du skal skrive inn hvilke svaralternativer som du har valgt på flervalgsoppgavene, og det er om det er riktig eller rett påstand fra disse rett og feil oppgavene på del 1. Del 1, oppgave 1, flervalgsoppgaver, oppgave A. Hvilket salt løst i vann vil gi en sur løsning? Vel, for å vite det så er vi jo nødt til å se på hvilke komponenter saltet består av, om det eventuelt da er et basissalt, et surt salt eller et nøytralt salt. Vi kan jo starte med natriumacetat. Natriumacetat består av ionene natrium og acetat. Ingen av disse vil jo gi en sur løsning, så betyr at vi kan se bort ifra alternativ A med en eneste gang. Så ser vi på kaliumkarbonat. Hvis du løser opp det, så får du kaliumioner og karbonationer. Igjen, ingen av disse gir en sur løsning. Det er jo et basisk salt, tross alt, så B er også feil. Natriumhydrogensulfat vil jo løse seg opp til natriumioner og hydrogensulfationer. Hydrogensulfat, det er et amfotert stoff. Det betyr at den både kan fungere som en syre og som en base. Men i dette tilfellet da, så kommer den til å fungere som en syre, rett og slett fordi at KA-verdien dens er såpass lav. Så her har vi et veldig godt alternativ, og så tar vi nå bare og dobbeltsjekker at det alternativet er riktig ved å se på alternativ D. Da er det kaliumklorid, og kaliumklorid vil jo løse seg opp til ionene kalium og klorid, og ingen av disse påvirker pH i noen grad, noe som betyr at vi da kan se bort ifra det svaralternativet. Så svaret på oppgave A er C. Oppgave B. I en 0,2 liters ammonium-ammoniak-buffer er konsentrasjonen av både sur og basisk komponent 0,5 mol per liter. Bufferen er tilsatt 0,5 mol saltsyre, HCl. Hvilken påstand er da riktig? Og så ser vi fire påstander her, men før jeg går gjennom de så ønsker jeg å regne litt. For når man jobber med buffere, så er det veldig interessant å vite hvor mange mol man har av de forskjellige stoffene. Og det var jo veldig enkelt her, for her ser du 0,15 mol av den sterke syra som vi skal tilsette. Men la oss se på hvor mange mol er det vi egentlig har av ammoniakken her. For det er jo ammoniakken som kommer til å reagere med saltsyra. Så da må det regnes litt. Så la oss gjøre det. Hva er stoffmengden av ammoniak i bufferen vår? Men det er 0,20 liter multiplisert med 0,50 mol per liter, og det blir jo 0,10 mol. Ok, så nå begynner det å nærme seg noe her. Vi har 0,15 mol av en sterk syre, men vi har bare 0,10 mol av den svake basen. Det betyr jo at denne bufferen her, den kommer til å bli sprengt. La oss se litt på alternativene og se om vi klarer å finne igjen det alternativet. Så, hvilken påstand er riktig? pH-en i løsningen vil endres lite. Det kan ikke stemme. Vi tilsetter mer sterk syre enn det vi har av en svak base. pH-en kommer til å endre seg masse. Bufferen vil sprenges. Det vil den absolutt. Vi kommer til å bruke opp alt av den basiske komponenten, kommer ikke til å være noe igjen av den, ikke sant? Så bufferen er absolutt sprengt. Konsentrasjonen av ammoniumioner i løsningen vil avta. Nei, dette er jo nødt til å være feil. For hvis du har saltsyre, og det skal reagere med ammonium, så kommer du jo faktisk til å få laget ammoniak, så kommer vi til å få laget ammonium. Så vi ser at det motsatte kommer til å skje, vi kommer til å få laget mer ammonium. Så er det da det vil bli dannet ammoniakgass, og det stemmer overhodet ikke, det kommer til å bli dannet ammoniumioner, og disse ammoniumionene de er på AQ-form. C.
Hva er oksidasjonstallet for karbonatomet i metanol? Den er grei. Da tegner vi opp metanol. Så setter vi på de oksidasjonstallene som vi er helt sikre på. Vi vet at hydrogen i forbindelser har oksidasjonstall pluss 1. Vi vet at oksygen i forbindelser har oksidasjonstall minus 2. Det neste vi gjør å summere oksidasjonstallene, så da ser vi pluss 1, pluss 1, pluss 1, pluss 1. Det betyr at vi totalt sett nå har en ladning på pluss 4. Hvis vi ser på de negative her, så har vi jo til sammen da en, beklager, feil penn, minus 2. Metanol, det et nøytralt molekyl. Det betyr at det en ladningsbalanse her, det jo ikke et ion. Så hvis oksidasjonstallene til de stoffene vi kjenner til, til sammen blir pluss 4 og minus 2, og vi vet at molekylet totalt sett skal bli nøytralt, så betyr det altså at karbon nødt til å ha oksidasjonstall minus 2. Hvis det har oksidasjonstall minus 2, så vil jo ladningen til sammen bli minus 4. Pluss 4, minus 4, 0, altså nøytralt. Så går vi og ser om det et alternativ, og ja, det det. Alternativ A minus 2. Oppgave D. Hvilket av metallene kan bli dannet ved katoden i en elektrolyse av en vannløsning? La meg starte med å bare skissere opp en rask sånn her. Lite elektrolysekar. Tegner nå et veldig sånn klassisk batteri som en spenningskilde, bare for å gjøre det veldig, veldig tydelig. Så lager jeg to elektroder, setter dette i en vannløsning. Så leser vi oppgaven. Det interessant hva som skjer ved katoden. Da vi nødt til å huske denne lille regelen som sier at oksen Anton redd katter. Så det skjer altså en, feil penn. Det skjer en reduksjon ved katoden. Så det vi altså interessert i å se på hvilke stoffer det som kommer til å bli redusert. Vi vet at vi har vann i elektrolysekarret, det står jo tross alt her, og da jo spørsmålet, det aluminium 3 pluss, som da ionet til aluminium, som kommer til å bli redusert, det kobber 2 pluss som kommer til å bli redusert? Det natrium pluss som kommer til å bli redusert? Eller det magnesium 2 pluss som kommer til å bli redusert? For å svare på dette så vi nødt til å bruke spenningsrekka i vedlegget. Så det jeg har gjort her at jeg bare har funnet fram til spenningsrekka, så har jeg markert de ionene som av interesse i rødt og vannet i blått. Vi ser da at det eneste ionet som har et reduksjonspotensial som høyere enn vann kobberionene, noe som betyr at kobberioner kommer til å bli redusert. Og av den grunn så altså svaralternativ B riktig. Oppgave E. Figur 1 viser en galvanisk celle. Forbindelsen i saltbroen må ikke reagere med noen av de andre stoffene i den galvaniske cellen. Hvilket stoff, løst i vann, vil være best egnet til bruk i saltbroen? Her vil svaralternativet som riktig være svaralternativ A. Og grunnen til det fordi at kaliumnitrat består jo av ionene kalium og nitrat, og begge disse ionene jo kjent for å være lettløselige i saltforbindelser. Vi kan også kjapt bekrefte dette ved å se på hvorfor alternativ B, C og D feil. Så la oss begynne med B. B kan ikke stemme fordi fruktose det jo et monosakkarid, det et nøytralt molekyl, har da ingen særlig ledningsevne og vil derfor fungere veldig dårlig som en saltbro. Sølvklorid jo et tungtløselig salt, så det også et fryktelig dårlig alternativ. Og til slutt da så har du natriumsulfid. Natriumionene
I natriumsulfid jo et veldig fint ion å bruke en saltbro, reagerer med veldig lite, mens sulfidionene derimot jo kjent for å reagere og felle ut med massevis av stoffer, så derfor så det et dårlig alternativ. Om du var usikker på om sulfidionene vanligvis feller med andre kationer, så kan du alltid bare ta en liten titt i vedlegget. Her står det veldig tydelig at sulfidionene danner uløselige og tungtløselige salter i kombinasjon med mange kationer. Oppgave F. Figur 2 viser to monosakkarider som reagerer og danner et disakkarid. Hvilken reaksjonstype dette? Men her vil svaret være D, kondensasjon. Grunnen til det fordi at definisjonen av en kondensasjonsreaksjon at to mindre molekyler går sammen, lager et større molekyl og spalter av et lite molekyl, som oftest vann. Og det jo akkurat det som skjedd her. Her har du to litt mindre molekyler som går sammen og lager et større makromolekyl, og så splittes det, eller da spaltes av, et litt mindre molekyl, som oftest vann. Oppgave G. Hva korrekt om enzymer? La oss se på de forskjellige alternativene. Enzymaktiviteten avtar med høyere substratkonsentrasjon. Dette kan jo ikke stemme. Ofte så det jo sånn at enzymaktiviteten øker når du får høyere substratkonsentrasjon, rett og slett bare fordi det mer stoffer som kan reagere. Men det også sånn at enzymer kan bli begrensende reaktant hvis substratkonsentrasjonen blir høyere, noe som betyr at enzymaktiviteten forblir det samme. Det som i hvert fall helt sikkert at enzymaktiviteten ikke avtar med høyere substratkonsentrasjon. Den neste påstanden at så godt som alle enzymer karbohydrater, og dette stemmer jo ikke, da enzymer proteiner. Påstand C. Enzymer har et begrenset pH-område hvor de fungerer best. Dette alternativet helt riktig. Enzymer de har jo et pH-optimum, rett og slett fordi at tertiær- og kvartærstrukturen deres pH-avhengig. Så har vi alternativet D her. Enzymer endrer ikke likevektskonstanten for reaksjonen, og det stemmer jo ikke. Enzymer de tar og påvirker reaksjonsfart, men de tar ikke og påvirker K, likevektskonstanten. Oppgave H. Aminosyren glysin har et isoelektrisk punkt ved pH 6. Hvilken strukturformel har glysin ved pH 6? For å svare på dette spørsmålet så vi jo nødt til å tenke litt over hva det pH faktisk et mål på. Vel, det jo graden av surheten i en løsning som igjen da henger sammen med konsentrasjonen av oksoniumioner. Jo lavere pH, desto mer oksoniumioner. Det vi ser her jo at pH-en lav, og fra det kan vi trekke konklusjonen at det mye oksoniumioner i løsningen. Og hvorfor det viktig? Jo, det viktig fordi at hvis du har veldig mange oksoniumioner i løsningen, så vil jo det si at en stor sannsynlighet for at disse oksoniumionene vil reagere med en base. Noe som betyr at glysin, som foreligger da på den formen sånn som alternativ A her viser, det kan jo ikke stemme. For hvis det mye H3O+, så vil jo det egentlig bety at denne H+'en har jo lyst til å feste seg her, altså at du i hvert fall ikke får en deprotonert variant av den karboksylgruppen. Så svaralternativ A kan ikke stemme. Svaralternativ B kan heller ikke stemme. Bare av den grunnen at igjen, hvis du har mye oksoniumioner, du har mye syrepartikler, ja, så har jo de veldig lyst til å nå reagere med denne basen som på amino delen av molekylet. Så dette vil ikke være riktig alternativ. Alternativ C kan heller ikke være riktig, nå av den grunnen at igjen lav pH skulle jo da festet seg her. Du ville ikke fått en deprotonert variant av karboksylsyregruppen. Og da står vi igjen egentlig bare med ett alternativ, nemlig alternativ D. Og her ser vi at vi både har en hydrogen festet til karboksylsyregruppen, og vi har en
hydrogen festet til aminogruppen. Og det gir mening, for vi har som sagt mye av en syre, og da vil jo de selvfølgelig reagere med de basiske komponentene. Oppgave I. Hvilke utgangsstoffer kan brukes til å fremstille pentylethanat I et trinn? Vel, vi vet jo at alle stoffer som slutter på at, det jo estere. Og vi vet at estere de laget av en kombinasjon av en alkohol, som da slår seg sammen med en karboksylsyre. Så vår jobb blir vel egentlig bare å finne ut av hvilken alkohol og hvilken karboksylsyre som har slått seg sammen for å lage dette stoffet. Da det sånn at alkoholen vil jo alltid bli sidegruppen. Så pentylyl jo sidegruppen. Så her får vi det altså pentanol. Og så var det sånn at den delen som da slutter på at, stammer da fra karboksylsyredelen. Så her ser vi at det etanat, så det betyr at det etansyre. Kanskje bedre kjent som eddiksyre. Og da går vi inn og ser om det noen av svaralternativene som matcher det. Her ser vi etansyre og pentan-1-ol, så den så jo veldig fin ut. Pentansyre og etanol kan jo ikke stemme. Pentansyre og pentan-1-ol kan ikke stemme, og etansyre og etanol kan heller ikke stemme. Oppgave J. Hva riktig når vi skal bestemme konsentrasjonene av stoffer I en blanding ved bruk av gasskromatografi? Vel, her svaralternativ C riktig. Og jeg tenkte jeg skulle bruke bare litt tid på å forklare dette. For det som viktig I gasskromatografi, det at hvis man interessert I konsentrasjoner, så man nødt til å tilsette en standard som du helt sikker på konsentrasjonen til, og så da sammenligne standarden med dine resultater. Da kan man se på signalet som på y-aksen, men her det litt viktig å være klar over at disse toppene som dannes I kromatogrammet, ja, de kan jo ha litt ulik tykkelse. Noen kan være veldig tynne, mens andre kan være litt tykkere. Noe som betyr at vi faktisk mer interessert I arealet under kurven, altså integralet, enn det vi interessert I bare selve toppen. Så bare vær klar over dette her altså. Ha en kjent konsentrasjon, så du har noe å sammenligne med. Og dette her med at det faktisk arealet under kurven totalt sett, som mer interessant enn bare toppen I seg selv. Oppgave K. I et begeglass med vann det tilsatt kalsiumkarbonat. Noe kalsiumkarbonat løses opp, men ikke alt. Denne følgende likevekten innstiller seg. Hva kan du gjøre for å øke mengden oppløst kalsiumkarbonat? Vel, nå handler det jo egentlig bare om Le-Chatelier-prinsipp, så vi ønsker altså å skyve reaksjonen mot høyre, for vi skal altså løse opp kalsiumkarbonaten. Så hvilken av disse alternativene under det som skyver likevekten mot høyre? La oss se på det første alternativet. Filtrere løsningen og fjerne fast stoff. Altså at man skulle fjernet den her. Nei, da ville jo likevekten svart med å lage mer av den, så det kan jo ikke stemme. Tilsette kalsiumnitrat. Hvis vi tilsetter kalsiumnitrat, så får vi en felles ioneffekt, så det vil jo heller ikke være spesielt heldig for oss. Tilsette saltsyre. Den derimot ser mye mer interessant ut, for hvis du tilsetter saltsyre, som en sterk syre, så vil jo denne saltsyra reagere med karbonatet. Og når det reagerer med karbonatet, så betyr det at det blir mindre av karbonatet, noe som igjen da gjør at likevekten har lyst til å skyve seg til høyre. Og det var jo det vi var på utkikk etter. Så kan vi jo nå bare dobbeltsjekke det siste alternativet også, at det feil. Så her står det tilsette natriumkarbonat, og det kommer jo selvfølgelig til å bli feil. Og det kommer til å bli feil, for hvis du tilsetter fellesionet karbonat, ja, så kommer jo likevekten til å skyve seg til venstre. Oppgave L.
For reaksjonen nedenfor likevektskonstanten K lik 1250. Så får vi en reaksjon. Hvilken påstand riktig om denne blandingen ved likevekt? La oss se på alternativene. Konsentrasjonene av reaktantene mindre enn produktene. Ja, dette stemmer. Og hvorfor stemmer det? Jo, fordi vi vet at K sier jo bare noe om forholdet mellom produkter delt på reaktanter. Jeg bare forkorter det litt her nå, så du får produkter delt på reaktanter. Vi ser at tallet større enn 1, noe som betyr at det nødt til å være mer av produktene enn reaktantene. Ergo så vil konsentrasjonen av reaktantene være mindre enn produktene. Hvis vi da går gjennom de andre alternativene, så vil jo de være feil. La oss ta det. Konsentrasjonen av reaktantene og produktene like store. Det kan jo ikke stemme. Da vil jo K blitt 1, for da hadde du hatt det samme tallet over under brøkstreken. Det blir jo selvfølgelig bare 1. Reaksjonen kan ikke oppnå likevekt med en så stor verdi for K. Vel, det stemmer overhodet ikke. Du kan ha K-er som mye, mye større enn dette her. Det, vi har ikke nok informasjon til å vurdere likevekten. Jo, det har vi absolutt. Del 1, oppgave 2, rett feil oppgaver, oppgave A. Når en kobberspiker legges i sølvnitratløsning, skjer denne reaksjonen. Vurder om hver av påstandene rett eller feil. Vi starter med den første påstanden. Sølv oksideres lettere enn kobber. Dette vil selvfølgelig være feil. Sølv har et høyere reduksjonspotensial enn kobber, noe som betyr at stoffet på en måte trekker til seg elektroner hardere eller sterkere om du vil enn kobber, noe som igjen da bare betyr at det koster mer energi å oksidere sølvet enn det det ville kostet å oksidere kobberet. Påstand 2. Delta G for reaksjonen negativ. Så når delta G negativ, så betyr den at den spontan. Og det kan vi se egentlig ved to grunner her. Først så står det at det dette som skjer her oppe. Så det betyr jo at den spontan. Men du kan også selvfølgelig bruke spenningsrekka og se på cellespenningen totalt sett for reaksjonen, ved å sette opp en oksidasjonsreaksjon og en reduksjonsreaksjon. Men den enkle måten altså bare at den skjer spontant. Ok, påstand 3. Den motsatte reaksjonen et godt utgangspunkt for en galvanisk celle. Så hvis denne reaksjonen spontan, så vil jo den motsatte reaksjonen være ikke spontan. Og en galvanisk celle, det jo bare en fancy måte å beskrive et batteri på. Så det egentlig står her, det at motsatt av en spontan reaksjon vil være et godt utgangspunkt for et batteri. Og det stemmer absolutt ikke. Det bare spontane reaksjoner som gode utgangspunkter for batterier. Det dannes et tungtløselig salt i reaksjonen. Det stemmer heller ikke, og det ser vi fordi at dette saltet som dannes et nitratsalt, og nitratsalter lettløselige. Oppgave B. Forbindelsen i figur 4 en fettsyre. Vurder om hver av påstandene rett eller feil. Påstand 1. Denne forbindelsen kan reagere i en addisjonsreaksjon med brom. Og det stemmer, det kan den. Den har en dobbeltbinding, og vi vet at dobbeltbindinger kan addere blant annet brom. Så påstand 1 riktig. Forbindelsen kan brukes som monomer for å danne en kondensasjonspolymer. Og dette vil være feil. Grunnen til det fordi at dette kan i beste fall brukes som en addisjonspolymer, men ikke en kondensasjonspolymer altså. Og hvis den skulle være monomeren i en kondensasjonspolymer, så måtte du i så fall ha hatt en disyrevariant, eventuelt at man la på en eller annen alkoholgruppe eller noe et eller annet sted. For hvis du skal lage en kondensasjonspolymer, så trenger du mer enn bare en funksjonell gruppe. Så påstanden altså feil. Påstand 3. Fettsyren kan reduseres til en primær alkohol, og det kan den absolutt, for du kan redusere dette stoffet først til et aldehyd,
og deretter kan det reduseres videre til et alkohol. Og siden dette alkoholet vil bli sittende på et karbon som bare festet til ett karbon, ja, så vil det jo være primært. Så denne stemmer påstand 3. Påstand 4. Dette stoffet vil være godt løselig i heptan. Så her følger vi dette likt løser likt-prinsippet, og vi legger nå merke til at store deler av molekylet, en klar overvekt av molekylet, jo ekstremt upolart. Det jo bare hydrokarboner her. Noe som altså betyr at stoffet vil være godt løselig i heptan, som upolart. Oppgave 3. Kortsvarsoppgave. Karotenoider fargestoffer man finner i mange planter. En blanding av karotenoider i et planteekstrakt skal separeres med tynnskiktskromatografi. Den stasjonære fasen polar, mens den mobile fasen upolar. Sorter fargestoffene nedenfor etter økende retensjonsfaktor, RF. Begrunn svaret ditt kort ut fra strukturformlene. La oss begynne med å se på de stoffene som vi har tilgjengelig. Vi har beta-karoten, lutein, kryptosantin og astasin. Hvis vi ser på disse forskjellige stoffene, så ser vi at de i det store og det hele relativt like. Men så ser vi jo at det visse strukturelle forskjeller mellom dem, og særlig da mengden polare grupper. Så nå tar jeg bare og markerer de områdene hvor jeg ser en polar del. Så tenkte jeg at jeg skulle lese meg igjennom svaret mitt. Separasjon av stoffer ved tynnskiktskromatografi følger likt-løser-likt-prinsippet. Den mobile fasen tar med seg stoffene og skiller dem fra hverandre etter størrelse, vekt og affinitet-interaksjon. De ulike stoffene får en RF-verdi basert på hvor langt stoffene vandrer. RF-verdien beregnes ved formelen RF lik A delt på X, der A avstanden stoffet har vandret, og X avstanden den mobile fasen har vandret. Beta-karoten minst polar. Den vandrer lengst med upolar mobil fase. Beta-karoten får dermed størst RF-verdi. Deretter kommer kryptosantin, så lutein. Til slutt kommer astasin. Den vandrer kortest og får dermed lavest RF-verdi. Del 1, oppgave 4, kortsvarsoppgave. Hydrogenperoksid dekomponerer til vann og oksygengass. Reaksjonsligningen som følger. Entalpiendringen for reaksjonen minus 98 kilojoule per mol. Spørsmål A. Begrunn hvorfor denne reaksjonen spontan. Vel, spontane reaksjoner har en delta G som mindre enn 0. Og delta G kan man regne ut ved å se på delta H og delta S gitt temperaturen. Så bare multiplisert med temperatur. Så vi kan jo nå med en eneste gang se at reaksjonen eksoterm, bare av den grunnen at den selvfølgelig har en negativ delta H. Men vi kan også se at entropien delta S øker, fordi du A har en gass på produktsiden, og vi vet jo at gasser øker entropien i stor grad. Men også dette med at antall partikler større på produktsiden enn på reaktantsiden. Så legg merke til at det to her, mens det da tre mol med stoffer på denne siden. Og jo flere partikler du har, desto flere måter du organiserer dem på, og derfor så vil uorden øke. La oss da se på hvordan jeg har svart på oppgaven. Entalpien, delta H, negativ. Dette forteller oss at reaksjonen eksoterm mot høyre. Entropien, delta S, for reaksjonen positiv. Dette fordi det dannes en gass. I tillegg det flere stoffer på produktsiden. Eksoterme reaksjoner med økende grad av uorden
alltid spontane, fordi disse reaksjonene alltid frigjør mer energi enn de konsumerer. Delta G blir negativ, uansett temperatur, når delta H er negativ og delta S er positiv. Og så har jeg bare skrevet opp formelen for delta G for å vise at det stemmer. H2O2 er et oksiderende stoff som dannes i kroppens stoffskifte. Enzymet katalase spalter giftig hydrogenperoksid i kroppens celler og forhindrer dermed skader på DNA. I figur 5 ser vi grafen for entalpiendringen i dekomponeringen av hydrogenperoksid uten bruk av katalase. Oppgave B. Tegn av figur 5 i besvarelsen din og skisser hvordan grafen vil se ut når katalase tilsettes. Bruk grafen din til å begrunne hvilken betydning katalase har for reaksjonsfarten. La oss se på hvordan jeg har svart på den oppgaven. Katalytiske enzymer senker aktiveringsenergien i reaksjoner ved å binde stoffer på en slik måte at dannelsen av produktet blir mer energimessig gunstig. På figuren har jeg vist med en rød strek hvordan aktiveringsenergien for reaksjonen blir lavere med enzymet katalase. Reaksjonsfarten med katalase er mye større enn reaksjonsfarten uten katalase. Reaksjonsfart kan defineres som stoffmengden av reaktanter som omsettes til produkter per sekund. Spaltingen av hydrogenperoksid med katalase skjer hurtigst når temperaturen i kroppen er 37 grader Celsius og pH er lik 7. Oppgave C. Forklar hvordan egenskapene og strukturen til katalase påvirkes hvis enten pH blir for lav eller temperaturen for høy. Velg enten pH eller temperatur. Jeg kommer til å nå gi en begrunnelse for begge, så la oss begynne med pH. Tertiær- og kvartærstrukturer i katalase holdes sammen av ionebindinger mellom R-grupper. Å endre pH betyr å endre mengden oksoniumioner, hydroksidioner, i løsningen. På den måten endres ladningene i løsningen. Dette kan påvirke ionebindingene enten ved å brytes, eller ved å dannes. Se figur. Så, la meg ta og vise deg denne figuren her. Det du ser her er bare jeg som har prøvd å liksom raskt skissere opp et protein, og så har jeg valgt å da gjøre en syregruppe og en aminogruppe veldig store, og legg nå merke til at syregruppen har deprotonert, så den er negativt ladet, mens aminogruppen da, den har en H+ på seg, så den er positivt ladet. Hvis du har noe som er positivt og negativt ladet ved siden av hverandre, ja, så har du jo muligheten til å få dannet en ionebinding. Her da markert med denne røde prikkete streken. Så var jo poenget at vi kan nå ødelegge denne bindingen ved å påvirke pH. La oss si at vi nå har en lav pH. Hva betyr lav pH? Jo, det betyr at det er masse oksoniumioner. Det er altså mye syrepartikler. Vi vet nå at disse syrepartiklene kommer til å reagere med den deprotonerte karboksylgruppen. Hva betyr det egentlig? Jo, det betyr at vi nå kommer til å få en H som fester seg her. Og hvis det er en H som fester seg her, ja, så er jo dette nå blitt et nøytralt syregruppe. Mens aminogruppen er fortsatt positiv. Men nøytral og positiv, de tiltrekker hverandre jo ikke. Så det betyr altså at vi nå ikke lenger får noen binding mellom her, og når vi ikke lenger får noen binding mellom her, så er det jo heller ikke sånn at proteinet nødvendigvis kommer til å ha den formen lenger. Da kan det godt hende at proteinet folder seg på en annen måte. Kan jo prøve da å liksom overdrive det litt grann med å bare fjerne denne, og så tar vi nå bare og folder den litt sånn annerledes her. Legger til den H+. Og sånn. Ved å endre pH kan enzymer få en annen form.
sånn som her ved at man brøt en sånn ionebinding, men også ved at nye ionebindinger selvfølgelig kan dannes. For hvis du bare senker eller øker pH-en, ja, så vil jo R-gruppene påvirkes av dette, og da kan det igjen da dannes nye ionebindinger, kanskje et annet sted, hvis da en eller annen R-gruppe enten deprotonerer eller protonerer. Poenget er at uansett hva du gjør med pH-en, så kommer du mest sannsynlig til å endre på enzymets form, og på den måten da så endrer du dens funksjon. Og så en redegjørelse for hvordan temperatur kan påvirke katalase. Tertiær- og kvartærstrukturer i katalase holdes sammen av polare og hydrofobe interaksjoner. Dette er svake bindinger. Å øke temperaturen betyr å gi stoffer mer egenbevegelse. Ergo kan de svake bindingene enklere brytes. Dette kan endre enzymets form. Et annet poeng er at økt temperatur kan favorisere nedbrytningen og eller dannelsen av sterke bindinger som igjen kan endre enzymets form. For begge tilfeller, siden katalases funksjon er avhengig av struktur, vil endring i pH og temperatur føre til endring i egenskap. Del 1, oppgave 5, kortsvarsoppgave. Figur 6 viser en galvanisk celle med elektroder av aluminium og grafitt. Oppgave A. Skriv reaksjonsligningene til halvreaksjonen i den galvaniske cellen og beregn cellespenningen. Ok, så det vi er nødt til å gjøre nå er rett og slett finne ut av hvilken vei er det elektronene beveger seg, og for det så trenger vi å bruke spenningsrekka. Her har jeg markert de stoffene som er i den galvaniske cellen som er av relevans for denne oppgaven. Legg merke til at kobberioner står høyere enn aluminium, noe som betyr at det er kobberionene som kommer til å bli redusert, mens det er aluminium som kommer til å bli oksidert. For å gjøre det så tydelig som mulig, så betyr det altså at vi her kommer til å få dannet mer aluminiumsioner i løsningen, mens vi her nå kommer til å oppleve at kobberionene kommer til å feste seg på denne grafittstaven som et sånt kobberbelegg. Så jeg tegner det bare noen sånne røde prikker her, for å liksom illustrere dette kobberfargede belegget. Men oppgaven handlet jo om å skrive reaksjonsligninger og beregne cellespenning. Så la oss bare kjapt se på det. Aluminium blir til aluminiumsioner og 3 elektroner, og oksidasjonspotensialet er 1,66 volt. Kobberioner reduseres ved å ta til seg 2 elektroner og bli til kobber, og her er reduksjonspotensialet 0,34 volt. Cellespenningen beregnes ved å summere disse to tallene, noe som betyr at cellespenningen for dette galvaniske elementet er 2,0 volt. Oppgave B. Denne galvaniske cellen egner seg ikke til oppladning. Forklar hvorfor. Så det oppgaven egentlig sier nå, det er jo at i stedet for at elektronene da skal vandre spontant denne retningen, så skal vi nå sette inn en strømkilde, sånn en batteri for eksempel, jeg bare tegner et litt sånn skjematisk batteri her, og så skal vi nå tvinge elektronene til å gå motsatt vei, altså at det skal gå ned i denne løsningen her. Og det er flere ting som peker mot at dette kommer til å gå ganske dårlig hvis vi skal bruke dette oppsettet. Så la oss begynne med å se på spenningsrekka, hvorfor dette kanskje er en dårlig idé. Hvis vi nå skulle ladet opp dette batteriet, så sier vi jo egentlig at vi skal ta elektroner fra kobber, og så skal vi da tvinge det tilbake til aluminiumsionene. Og dette krever energi. Og det kan man få gjort selvfølgelig, men det er et lite problem her. Og det problemet er at alt dette her skjer jo i en løsning, noe som betyr at vann også er interessert i å være med på leken. Og legg merke til nå hvordan vann står over aluminium.
Noe som betyr at det er vannet som kommer til å bli redusert. Det er ikke aluminium. En annen ting du kan se på er jo at hvis du nå får redusert vann, så dannes det jo hydroksidioner, og disse hydroksidionene vil jo med den eneste gang felle med aluminiumsionene i løsningen. Og det er jo litt dumt, fordi dette batteriet tok jo utgangspunkt i aluminiumsmetallet som oksiderte. Sånn at hvis alle aluminiumsionene forsvinner ut som et salt, ja, så får vi det jo aldri tilbake til metallisk form, og det kan heller da aldri være en del av anoden i et batteri. Et annet poeng man kan nevne, det er at disse kobberatomene som dannes og setter seg av rundt grafittelektroden, de sitter ganske dårlig fast rundt denne grafittelektroden. Om du noen gang har gjennomført et elektrolyseforsøk av for eksempel kobberklorid, så har du kanskje lagt merke til at veldig mye av det kobberet som dannes, det faller ganske enkelt av grafittelektroden og bare legger seg på bånd av løsningen. Og da vil det selvfølgelig være veldig vanskelig å få oksidert det kobberet hvis det ikke er i kontakt med elektroden. For at et batteri skal kunne fungere som et oppladbart batteri, må det enkelt kunne tilbakedannes et reduksjonsmiddel og et oksidasjonsmiddel som gir en spontan redoksreaksjon. I dette tilfellet aluminiumsmetall fra aluminiumioner og kobberioner fra kobbermetall. Elektrolyse av oppsettet vist i figur 6 vil favorisere reduksjonen av vann fremfor aluminiumioner. Vi får ikke tilbakedannet noe aluminiummetall. Kobberet som dannes på grafittstafen sitter ikke godt fast. Noe av det synker ned på bunnen. Vi får tilbakedannet mindre kobberioner enn vi startet med. Vær nå klar over at det finnes andre måter å argumentere for at dette oppsettet ikke ville fungert optimalt som et oppladbart batteri. Det jeg har valgt ut nå er bare to veldig enkle og greie argumenter.